Velkommen til en ny legendarisk runde av ditt favorittspill, Sabotør. Jeg skal bare si en liten ting før vi starter videoen. Dette spillet her er nå på salg både på Ark og Nordli for 299 kroner, så det er på tilbud. Gå og skaff det både på nett, du finner linker til nettbutikken deres nede i beskrivelsen og kommentarfeltet. Men det spillet her er også på salg i butikk, så hvis du har en Ark eller Nordli på et eller annet, hvor enn du bor, gå og kjøp det nå før påske kommer, så har deg og familien det mest letteste spillet noensinne til å spille i påske. Da kan alle lukke øynene og slappe helt av. Og så kan de to som er sabotører åpne øynene, se rundt og titte på hverandre. Ja, alle skal åpne oss vårt, herregud. Det var en kul gang, vi så tid. Oi, spennende. Men du starter som kaptein, så kan du egentlig bare starte å stokke. Ja. Nede på børsvarta, og så kan du ha noe. Det tar litt random her. Der og der. Kos dere med deres handlingskort. Ikke gå helt crazy. Ja da. Det vil jeg aldri gjort. Hva fikk du sammen for nå? Oi, så deg jo nå. Telt etter fem. Så telt etter tre. Nei, idioten jeg elsker. Jeg lover at hvis jeg får en fisk, så har jeg spillet det. Jeg spiller rottekortet. Men det er etter tidlig, det her er jeg sikkert opp med. Ja, det er mange rotter. Ja, minus en på rasjon, og så to kort her. Det er greit å bli kvitt rottene med en gang da, før vi reiser langt ut. Ikke noe fisk. Ikke noe fisk? Men det kan jeg stjæle på da. For jeg vil gjerne liksom bare... Jeg tar en sånn stikkprøve, er det det kalles? Bare for å se liksom hvis det er noe. Det er ikke noe godt. Du må sjekke hva du sier. Og der var det en fisk da. Vet du hva jeg bruker på i stand her? For jeg har lyst til å se kortet igjen. Ja, men se hva du ikke fikk si her. Nå er det action. Ja, se på. Da er jeg veldig lagt ikke stjert den ene der. Fisk. Fisk. Det er ikke noe fisk der. Fisk. Det er ikke fisk. Men den ene her er en uylder? Nei, trolldom. Hvis noen dør, så får du tilbake. Men det er en som helst. Ok, men da... Ok, greit. Men da har jeg lyst til å stjerne på deg, for du har en veldig kult kort. Har du to stiverikort? Kan jeg bare få et kort? Jeg har lyst til å kunne revive, ok? Jeg trenger en begge der, men... Ja, men jeg lover, hvis du dør, og jeg får revive-kortet, så skal jeg vurdere å revive deg. Wow! Hva faen du? Du la den andre kortet. Du tok feil. Revive-kort! Ja, trolldom. Oh. Ok, men nå har jeg kastet bort tre kort på deg. Kan man revive seg selv? Nei. Ai, ai, ai! There's something fishy in here. Ok. Da får vi operasjonen. Kan jeg melde? Ein, zwei, drei. Ok, jeg vil bare melde. Grønn, grønn, grønn. De to var her. Det var det eneste grønne som var her. Det er det eneste grønne. Er det klassisk på det første tre? Nei, det gjorde ikke. Er du sikker? Jeg vet, bare, det gjorde du. Jeg vet at det var mye, mye grønt. Nei. Hva er det du driver med nå? Prøver du ræv på? Nei, jeg er fjerne. Ja, men... Spill kikkert, bro. Spill kikkert. Test meg. Ja, test meg også. Jeg har ikke kikkert. Hæ? Men hvorfor kødde du? Det var to grønne fra meg. Til deg. Har jeg glemt det? Ja. Det er ikke for mye rom. Nei. Ja, men det er litt søst. Han sier... Han sier at når skjer tre, da er det du som er søst din fjomp. Han liker at du... Fjomp? Han er ganske som barnehelle med bra kjennsord. Jeg jobbet i super i fire år. Ja, ok. Fjomp. Du får lov til å si... Fjomp. Det er hardt. Shit. Jeg kommer ikke til å bruke kortet her på deg, for å si sånn. Når du skal være sånn... Hva som kort er det? Det var du som anklaget meg. Rob, det var du som anklaget meg først. Skulle du slutte å sutte seg? Prøvde du ikke å gå bra, Hermine, på siden her? Slaviosa! Slaviosa! Vet du hva? Vet du hva? Jeg er villig til å... Eller... Var det tre grønne, ikke? Jeg husker ikke. Nei, det var nok grønne til å unngå det der. Det var det. Da er det et spørsmål forsynlig, i hvert fall. Ja, det er det. Rune, du hadde... Jeg mener jeg hadde tre. Men hva faen er det du driver med? Det var to! Da var det Rob, da. Wow, han ble sinnet, ass. Det var... Slapp av minuten din. Hva kan du gjøre? Det er sånn gjennomgående rød tematikk. Victor, du sa det var to? Ja. Da er det Dennis. Nei! Ja, men hvordan kan det være det? Ta selv kikkerten!
Men vi har, jeg har vet ingen har kikker. Men du, hvor mange starter du med? Direkt å se etterpå. Ok, okay, jeg lover deg. Nei, 8 kort. Jeg lover deg. Jeg fjerner en rød med sånn minus en rasjon. Ja. Jeg fjerner en rød. Mamma-kortet. Ja, men hvor mange grønne hadde du? Jeg hadde i hvert fall flere enn to. Jeg mener det var tre også, men jeg er usikker. Ja, for det mener jeg også at det var. Det var to. Hva er det du snakker? Okay, jeg skjønner ikke det. Da er det de to, da. Fordi det var tre. Ja, da er det jeg fikk det. Ja, men da snakker jeg pisse. Og jeg skjønner ikke hvorfor han sier det tre. Fordi det var to. Han, de to er sabotører. Prøver å backa han. Det er det som skjer nå. Ja, han prøver å backa han. Men Victor har jo tydeligvis ensa at det er deg opp. Nei, jeg kødda. Ja, ok, greit. Fordi at jeg... Ja, men da stryker... Ja, vi stryker ikke! Vi tegner ikke på det! Vi stryker ingenting! Jeg ble kastet, jeg var usikker. Boys! Jeg var telle med. Ja, kapten. Jeg liker det! Ok, ja, kaptein. Er folk veldig imot det faktum at jeg har lyst til å trekke et handlingskort, og så fremdeles terne? Jeg synes det er fair. Men hva, fordi da har vi fortsatt, du må bare få to, eller flere? Du må to eller tre. Ja, to og tre, litt fin sjanse. Det er veldig terninger, så var det greit. Jeg står på deg. Da terner jeg. Jeg er også 85% sikker på det. Hittet jeg to år nå, for meg og predictions, det er bra. Fy faen. Da står båten stille. Jeg vil bare si at det var plenum. Det var det. Bra jobba, kaptein. Men jeg må ta ansvar, jeg er helt enig. Det er som å få rødt kort i første gang. Jeg gjorde det. I en vennskapskamp. Men du vet ikke om du har fått grønt eller rødt, da? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg prøvde å få handlingskort. Var det verdt det? Nei. Okay. Det var det ikke. Men er du sikker på at det var tre grønner? Nei, jeg er ikke sikker. Jeg har bare fjernet andre. Så kan godt hende jeg snakker feil. Men. Jeg spør han. Han sier, altså hvis dere to sa det. Hva fikk du levert? To grønne. Jeg fjernet andre. To grønne. Men var det tre? Nei, jeg tror kanskje ikke var det. Altså, jeg spør ikke deg! Jeg spør kaptein. Jeg fjernet... Han spør ikke hva du fjernet, han spør ikke hva du ga på deg. Jeg fjernet minus en rasjon. Ja, og var bare rød etterpå. Og så... Han sa hva minst... Har du akkurat outa kompisen din, eller det? Jeg fjernet han rød, så det er greit. Men var det tre? Okay. Jeg bare spør, du har sagt hele tiden at det var tre. Hvorfor trekker du deg på den? Jeg var bombesikker på at det var mer enn tre valgmuligheter. På... Altså, at det var tre grønne. At det var tre grønne. Ja, at det var tre grønne. Ja. Da... Er du så lurer han? Er det deg? Men... Du sa det! Nei, det er Dennis og Dulle. Ok, nummer én, Dulle er sabotør. Dulle er alltid sabotør. Så han er bankers. Ja. Og så er Mikael er den som er den second mest bankers. Case rest. Jeg har veldig mye greier her. Takk, Watson. Hei. Går det bra? Men jeg fjernet en rød! Ja. Jeg står på det. Okay. Får vi se hvem du er for kaptein da. Nei, men altså akkurat nå, jeg tror Rune Tulle som vi sa, for han gjorde det med meg. Og så tror jeg rett og slett at Dulle har blingsa, for han tok ut sikkert grønt. Og så... Jeg tror ikke ut det grønt jeg. Og så har han nå helt annet for utenfor. Nei, jeg har ikke tatt ut grønt. Og så begynte jeg å kremle. Kan jeg bare høre, er det noen som har kikkert? Nei, for det er så på det. Ja, jeg har kikkert. Jeg har kålet. Du har trodd på. Nei, men masser, det der. Hva var det første du sa, Victor? Fordi de grønne og røde, som på ekte, hva fikk du? Jeg fikk to grønne, og sendt to grønne da videre, for jeg tok et rødt. Og det er du enig i? Nei, jeg trodde jeg hadde tre grønne. Ja, men du har ikke grønne. Ja, men jeg skjønner ikke hva som skjer, for det er spørsmålet. Var det ikke mot Rob i starten? Nei, men problemet er at vi vet ikke hvor mange grønne kort du hadde når du startet. Og du, for å sa... Fordi mennesker... Men Ferdinand sa også at det var tre. Jeg spurte spørsmålet, jeg var ikke sikker. Det var jevnt. Nei, han bare kastet det hele meg. Jeg tok vekk bare den som var... Jeg gjerne var min generasjon. Jeg stoler på deg. Ja. Kan du velge en ny kaptein? Ja. Vi står ved havna i Spania, vil du USA? Gi meg noen gode argumenter, boys. Nei, jeg gidder ikke å si noe. Jeg kan huske hvor mange grønne kort jeg får første gangen. Nei, det gjør du faen. Det gjør du ikke, for du husker ikke hvor mange du fikk. Du er en senil gammel mann. Du har fått meg i problemet. Jeg lover ikke å ha maktsyk. Ok, men jeg er glad i deals. Er det noen som har noen deilige handelskort? Eller? Jeg har deilige handelskort, som jeg kan bruke på deg hvis de gir meg kaptein. Nei, men bro, jeg er ikke utsatt. Du er utsatt. Hvorfor er jeg utsatt? Jeg vet faen. Det er du og Dennis som er med søss. Er vi det? Ja. Ok.
Det er bra å si det. Synes du du fortjener den da? Nei. Ja. Du kan motbevise. Motbevise? Ja. Gjør helse, ass. Nå? Ingvar? Hvorfor sier du Ingvar? Jeg har sagt jeg vil ha den. La oss kjøre en quiz. Ja. Oi! Greit, deal. Er du klare? Jeg får bakvis. Nei. Okay. Nei, de er i Pirates of the Caribbean World. Orlando okay. Bloom! Det er helt riktig. Fy for det vattnet. Ta den. Hva er spørsmålet da? Hva er skuespilleren til? Ja. Han der deilig. Nei! Jeg husker navnet du kan kjente Orlando Bloom også. Will Turner heter han! Er det en neste serie? Dette er Harry Potter. Jeg bare sier at Jack Sparrow, han er ikke deilig, men han er liksom sexy attitude. Ok, gutter. Trippel grønn. Du tørte ikke meg. Boom! Tørte ikke? Han tørte ikke. Det er du som prøver å plassere. Fjerne du en grønn bare å teste han. Han leker så deilig. Det er sånn, det her blir spennende å se. han var tre grønne etter at, må tro hva han velger. Det var rødt der også. Kunne... Ja, selvfølgelig var det rødt der. Ja. Du tester meg, du. Men fjerne den grønne testa han. Ser du, nå begynner de å bruke sånne manipuleringsteknikker. Ikke manipulering, det er bare en fjerne den grønne testa han. Nei. Nei, han bare ga meg et tilfeldig rødt kort blant tre andre grønne. Tenkte han sånn, nå skal jeg avklare den. Nå riker han. Nei, jeg vet at du er. Jeg bare sa, å, du tørte ikke, for det jeg sa. Tørte ikke? Jeg mener, når vi vet at du allerede er sabotør, så burde du latt det røde kortet igjen. Det er det, så er min teori, dommer. Ok. Da går båten ned et hakk til fire, og båten går fram en dag, boom! For jeg velger å trekke et handelskort også. Skal vi skåle for deg, gutta? Vi som vil det! Jeg synes du bør passe deg. Det er toen ditt. Der, altså, de to slangene her, jeg kjenner... Kalmar slange en gang til. Gjør det. Skal vi se om han gjør det? Hvis vi leier oss, så lover jeg ut i kveld. Jeg har de to sneglene. Nei, dere får faktisk ikke, det er ikke sånn treffe. Kall meg trein. Jeg bare, oh. Et grønn fort fjernes. Siden vi gikk videre. Ok. En gang til. Nei, du har ikke det. En gang til. Ikke for oss. En gang til. Milord. Nei, du Rob. Ikke pussy out. Du provoserer. You have my revive. Du har min. Ja, men jeg trenger på revive, det er jeg som har revolveren. Rob, det klærer ikke, jeg bare sånn jævla pussy. Kan du bore litt mann for en gang skyld og stå opp for det du står for? Jeg bare sier. Ja, ok, jeg legger den ned. Ja. Jeg vipper ut alle kulene. Greit, takk. Han har ikke kule. Jeg synes du spiller deg så veldig dårlig nå. Vi prøver å komme oss til Amerika! Hadde du ikke vært så aggressiv mot meg, så hadde du fått meg. Ok, greit. Jeg godkjenner det. Jeg skjønner det. Men altså, krig og fred, dere vet at jeg vet at det er dere. Altså, derfor tilgir dere meg senere. Jeg vet det. Hvorfor skulle det være deg? Tilgi deg hvis vi virkelig er sabotørene. Dine argumenter er syltynne, bro. Syltynne. Sorry, men det trenger andre som forsvarer. Hva er det da? Ok. Det er veldig bra, da. Ja, det er veldig bra. Ja, det funker. Ja. Det var det det var fra starten av. Så faktisk var vi... Nei. For det er mega heldig. Ja, men Dennis tar ikke et rødt kort. Det vet jeg. Ja. Det er det jeg mener. Det var to grønne heller. Ja. Mm. Okay. Det er ikke fire kortene, nei. Hæ? Det er ikke fire kortene. Nei. Han skulle teste meg, vet du. Mm. Nå skal jeg teste. Ja. Jeg gjør det samme som Sander i starten, men jeg trekker ikke. Fair. Og så... Det er dumt hvis vi får en ener nå. Det er veldig dumt. Det er veldig dumt. Men jeg har litt bedre løkk enn jeg. Ja, men det tror jeg på. Ja. Men du får, fremdeles en ener. Ikke svært på det. Jeg beklager om at melde. Ok. Told you. Da går båten frem til dag to. Men det begynner å bli tomt med mat her. Nei, vi kommer oss i mål. Og så må vi bare ikke ta ut de der grønne fine kortene med pluss en rasjon. Og så fjernes et grønn kort, siden vi gikk en dag videre. Så er vi litt under her. Ja. Jeg er litt overivrig, ja.
Hva er det for noe? Så, da får han et... du må vise det alle, når du fikk. Ja. Kikker. So you better play good. Man. Oi, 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 oi. En kikker. Åh, det hadde jeg likt om du ikke hadde vist det. Ja, jeg tror det var. Ja, det var dumt at han ikke visste det. Ja, for nå kan vi ikke expose rom. Hvem velger du som... Det må blokka mi, bro. Hvem jeg velger som kaptein? Det må være... Nei, jeg bare drikker. Jeg vil også være med. Den eneste som ikke laget lyd når han drakk. Jeg var på. Jeg er klar vi skal lage lyd. Han som har kommet fram to av to ganger. Ja. 100% i sitt liv. Du har faktisk 100% slik deg. Du kan fortsatt få det da. Ja. Ja, respekt for den treden da. Ja. Du snakker veldig mye til han. Han snakker veldig mye. Ja, men han... Punktum. Det er alt generelt, ja. Det er akkurat det. Men det er halvparten av det du sier, er han alltid bare rettet mot Mustard. Så er han alltid en bro. Han sitter jo rett over, da. Du har Sander nærmere. Det var ikke bro. Ja, fordi... Nei, men det er fordi jeg... Det har du, du skal si gul det. Nei, men du... Han har jo ikke det. Ingen som vet. Det har jo ikke så bare sånn pinger med en gang noen peker noe på oss, så er det sånn... Ingen som vet. Det er sant. You make me sick. You are the weak one on this ship. Du mener jeg er han ene som har liv han ønsker å leve? Mine gode, gode mennesker, og den beste kapteinen, tre grønne. Ja. Det vi må huske der, det er tre hele tiden også. Det var tre hele tiden. Ja, jeg er en og en. Rob prøvde å teste meg, jeg har to. Jeg bare... Bra jobba, kaptein! Da går båten frem til dag 3. Og maten er to. Du har 3 valg. Du kan bytte et kort, handlingskort, eller sende opp planen. Jeg tar et kort, ja. Men du kan fortsatt sende opp planen, ikke sant? Ja. Ja, nei, du må velge. Og du velger, ja. Og så fjernes et grønt kort, siden vi klarte det. Den legges under her. Oi, oi, oi. Oi, kommer du på andre siden? Oi. Endelig. All right, hvem velger du som ny kaptein? Jeg velger... Hvem er det som har lyst til å være kaptein? Dibs. Jeg synes jeg fortjener det igjen. Jeg gjorde det ganske bra i sted. Nei, men du kan ikke få tilbake igjen. Jo. Jeg mener at jeg er mest kvalifisert av de andre som sitter her. For det er Rob. Jeg er OK med Victor. Jeg er redd for at Victor... Du klarer ikke å huske hvilken kort du får. Jo! Nei, det blir Victor igjen. Men det er ikke lov! Du kan gå tilbake igjen. Jo, han sa det i sted. Du kan bare... Det står i reglene. Men du kan bare ikke velge. Men da er jeg fortsatt enig. Ok. Nå er du bare redd for at jeg skal kaste deg. Du er almighty. Jeg bare tenker at jeg vil ikke at den skal ende oss i Rob. Åh, det var det da. Hvorfor er vi blitt så... Vi var jo så gode venner. Nei. Vi har aldri vært venner, bro. Du får ikke gjøre noe denne runden, Sander. Da må jeg påfyll. Det er sant. Fordi hvis vi kommer frem, før rasjonen går ned, så har vi vunnet, ikke sant? Nice! Oh, bra jobba! Plus og vi har pluss 1 rasjon. Ja, det er nice. Opp til 3, ja, og så går båten opp til 4, og så går rasjonen ned igjen til 2, sånn startet inn. Ja, det er det mye antallet, det er en mulig der, Bruno. Ja. Jeg tror det var ekte. Du er slem! Ja, jeg er det. Ok, kaptein, du har 3 valg. Du kan bytte et kort hvis du vil det. Trekke et annet kort, eller sende noe mot planken. Bare velg. Planken er... Bare ta handelskort. Bare ta handelskort. Skal jeg gjøre det? Eller, nei, nå blir jeg planka, ikke sant? Er det det, ja, jeg føler... er det det du vil ha skrive? Nei, jeg vil ikke det i det hele tatt. Det er det motsatte. Skal du ta handelskort? Ja, jeg vil at du skal ta handelskort. Hvorfor? Hvorfor vil du det? Fordi jeg vil ikke på planken akkurat nå, så kjenner jeg liksom at... Jeg... Sagt til Victor, gikk til kamera. Ja. Se dine øya. Skjønn meg i øya. Wow. Please. Dennis, gå planken. Hva er det for noe? Det er ikke noe sømmer. Du kan ikke sømme planken. Jeg er veldig godt som jeg. Hei, jeg bare... liker at du gjorde det klart! Du gjorde det klart! Du visste jeg skulle synge! Jeg sa at du måtte komme, ja. Men da sier jeg bare... Dø. Og dø. Fikk jeg kassa den? Gi meg den kapteinsrollen. Hæ?
Halberd? Hadde du to skudd og... Nei, du, sånn, i teorien, det er litt moro, fordi når kaptein dør, så går den til venstre, men du blir ikke kaptein, fordi kapteinen har ikke blitt valgt ny, så nå må velge en ny kaptein. Åh, det er gøy! Og du får velge okay. Sander også. Så du må velge en ny kaptein, du kan ikke velge deg selv. Jeg skal bare vise. Ja, du må vise. Bam! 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 Det er det, bros. Yes. Det er det. Men jeg hadde gjort... Jeg var jo fortsatt kaptein, og jeg ja, ja. Hadde sagt at du ikke fikk lov til å gjøre noe denne runden. Ja, du får... Ja, ja men... du får ikke gjøre noe denne runden, Sander. La meg på for. Ja, du får... Ja, ja men jeg ja. Var ferdig. Rewind! Du kan ikke... Jeg er fortsatt kaptein, jeg har ikke gitt frem meg kapteinrollen. Nei, men... Enn så lenge. Jo, ja, okay. Men... Godt poeng, da. Ok. Problemet er at dere er fucked uansett. Okay. Nei, det er ikke sikkert! Jo, det er... Nei! Fordi jeg vet hvem jeg velger til å være kaptein. Den er gøy. Ok, la oss stresse det. Ok. Sander skulle skite, men det var for sent, for det har blitt rom. Så det går ikke. Før du har valgt en ny kaptein, hvem velger du? Fy på noe smart nå. Ja, vent. La meg bare tenke litt. Du må skite. Ja, men jeg blir trigger happy, vet du. Det var derfor vi tok påfyll, husker du ikke det? Jo. Det er bedre enn kort. Det går ikke uansett. Gå på kaffe. For da skjøp den og den. Men da... Fordi du kan ta den, og da kaster du den. Men jeg kan drepe deg sist. Ikke da. Du må... Du er alltid jævlig, liksom. Du er alltid jævlig. Nei, du må gi den til Brun, da. For nei, da går det til meg, og så går det til han. Faen, du er fucked uansett. Nei. Og så gir du den, liksom. Hvis jeg gir den... Brrra! Skurra! Brattata! Så hvis jeg gir den til Brun, så skyter den Doktor. Ja, men ta... For da det blir han, ja, men, den, og da kan han kaste meg. Ey, men du, Victor. Jeg kan skyte okay. De to, så kan vi stikke til Amerika. Ja, men, okay, men du er med til Amerika. Det er greit. Vi stikker til California. Hæ? Gi kaptein til Brun. Nei, du er med. Ja. Det er det sant, dere. Nei. Ja. Jeg gir kaptein til Brun. Ja. Ja. Hvem vil dø? Hvem vil dø? Jeg har lyst til å dø, dere. Hvem vil dø? Her er offer deg. Jeg fylte opp en øl til meg. Jeg har blitt skutt hver eneste gang jeg har spilt, så jeg vil gjerne bli skutt igjen. Bare for å holde topp kaptein og topp blink. Først og fremst. Blink. Du har vært irriterende. Jeg fylte øl til meg. Bro, please. Det var, for en gang skyld. Det var som du sa. Det var ikke på. Jeg gir til Victor. Bam! Bam! Da blir jeg hittet med min feil! BAM! Ga du til alle? Ga til han? Gud, jeg sa jeg gir til Victor, så jeg er død! Hva er det? Du ga til han? Jeg vil bare si muskett. Kule. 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 Hva er sjansene? Alle er død? Hallo? Sy, hvorfor prøvde du å kaste meg ned bussen? Merket, i starten, den fucka opp så jævlig sånn. Nei, jeg sa det! Jeg er jævlig død, det er litt rebett av meg! Men han sa at det er grønne. Ja, men det var dårlig, men... Men bro, jeg hadde musket og kul. Jeg visste det var nok helt fra deg. Men jeg hadde ryst. Jeg satt det selv på, jeg vet. Ja, du måtte rykke først. Ja, ok.